Hallo alle sammen! Dette her er zombie... Apokalypsen, da. MC Infected. Holy shit, holy shit. Var det en sånn... Er det sånn? Det er pigments, jo. Ja, det er jo forskjellige greier, da. Og jeg vet ikke hvor jeg skal gå, ja. Jeg er ikke helt infekt... Jeg er ikke infekta. Er det ikke det? Nei, heldigvis. Søren. Ja da. Halla. Halla! Jeg bare så sånn der blobber, wow! Hello, people! Men det her er på hub.super, og så sånn der strek, gaming.net, er det ikke det? Vet du, jeg må sjekke. Det er på hub.super, sånn strek, gaming.net, ja. Det er ganske morsomt, det handler om å ikke bli drept av zombier. Nå ser du den henne. Så ser jeg nede, så om jeg ikke blir drept av de der zombiene som kom, eller som står der. Hvis du blir drept av de zombiene, så blir du igjen. Jeg vet ikke, jeg tror kanskje jeg er zombie. Eller... Da har du sånn der... Wood-sverd. Ja, det er. Shit, jeg fant det. Og så har du på deg sånn chain leggings. Nei, chain armor. Ja. Ja, du er et zombie. Ja, men jeg ser ikke ut som en zombie, da. Nei, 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 det er fordi det ser ut som en zombie for andre. Ah. Og så nederst, der hvor XP'en egentlig skal være. Mm. Der ser du hvor mye tid som er igjen. Ja, det vet jeg. Tror jeg er helt dum, eller? Ja. Heksa kommer! Ja, jeg ser det. Heksa kommer og tar deg. Hvem er det som blir pigments, og hvem er det som blir zombier? De som er pigments, det er de som startet som zombier. Så artig. Og så hvis du... Herregud, du bråker. Jeg vet, det er sånn... Nei, tuller. Og... Hvis du liksom kjøper, eller gir dem penger til serveren, da kan du bli forskjellige ting. For eksempel... Shit! Jeg dø! Jeg dø, dø. Pelle is... Nei, pjokken is infected. Ja. Nei! Hvem er det som driver og skriker så fælt? Det er en sånn der... Cure package. Mm. Hvem er det som egentlig blir hekser og hele pakka? Nei, det kan du... Det var det jeg sa hvis du dømmer. Ja. Er vi ferdige, da? Vi tar en ny runde, da. Da starter vi igjen! Ok, oi, shit, jeg ser ingenting. Ser vi ingenting? Har gamen startet, eller? Ja. Eller, det er ikke noe sånn der zombies ennå, da. Såpass, står du i. Det går bra. Det går bra, ikke blablabla. Nå, blablabla. Så det er bare å løpe rundt. Hvordan er man får bow and arrows, egentlig? Da må du, jeg vet ikke, du får det etter noen prestige, eller jeg vet ikke helt, jeg har aldri hatt det, siden jeg har ikke kommet så langt. Når starter den? Vi starter noe snart. Dumme sapling. Oi, shit, den starter. Jeg vet egentlig ikke hvor jeg skal gå. Ikke jeg heller. Jeg har spilt såpass mye. Det er noe av det verste tingene som skjer med folk. Det er når de spiller, og så vet du ikke hvor du skal gå. Eller nei, du vet ikke hva du skal gjøre. Du har spilt så lenge at du ikke vet hva du skal spille lenger. Ja. Det er dritskilt. Det er sykt mange folk her, altså. Halla, Pjokken! Åh, shi!
Det er sånn bitteliten zombie-mann her. Ja. Drep den. Drep den før du legger egg. Halla, du. Ey, du. What? Har du spånet med noe annet enn et sverd? Nei. Nei, ok. Fordi etter hvert som du oppgraderer, så får du mer og mer ting. For eksempel, jeg er et eple som da gir deg to heal. Å, du, jeg fikk en watermelon. Ja, og da, hvis du høyreklikker den, så får du et halvt liv. Ja, jeg så det. Ey, men jeg mistet alt da jeg falt ned, da. Men uansett, yay! Way! Shit. Word. Holy shit, jeg vil ikke dø. Hæ? Dødde du? Ja, jeg aner ikke hvorfor, jeg var jo... Hæ? Du ble drept av han som i døden. Det var langt unna. Eller egentlig ikke, så var jeg ikke det, men... Uansett. Det er ikke lov i dette landet. Shit, jeg ser helt blod da. Jeg stirrer på en enderman, er ikke jeg litt gal, eller? Du er crazy, jo. Ja. Fy søren, oi shit, alle på deg. I'm gonna kill ya, man. I want to find you. I'm gonna find you. And kill ya! And I'm gonna kill ya! Ah, jeg døde deg. Ok. Jeg tror kanskje vi tar så ender her, jeg. Bare, ja, gjør vi det? Det var bare en kort episode. Jeg har tatt løpingen min. Legg igjen en like hvis du likte det. Kommenter hvis du ønsker mer norske episoder. Også del med venner da. Hadde vært awesome hvis vi hadde fått noen flere folk til å se på det her. Ja. Ha det bra! Ha det!